Visste du at jeg, selveste Julesen, har en ond halvsøster? En halvsøster som gjør alt hun kan for å stoppe jula og ødelegge gleden for alle. Så jeg er altså Olivia, og jeg er altså halvsøstra til nissen. Men tror du jeg har fått noe oppmerksomhet for det? Nei da, alt dreide seg bare om han. Men nå skal han få igjen, for denne jula så skal bli ganske annerledes. Du har fått satt i fengsel. Det sier ikke til noen altså. Jeg vet ikke hva hun har gjort. Er hun ansvarlig? Skal hun få hjelpe oss? Er vi sinna? Hun vet ikke hva hun har gjort. Er julenissen egentlig en tyv, sånn som meg? Bør jeg sette denne julenissen i fengsel? Hvis du vil vite om det blir jul i år, ja, da må du få med deg trøbbel på Nordpolen. I Kolben på Kolbotn. 12 forestillinger fra 12. november til 27. november. Løp og kjøp en billett! Wow!